Velkommen til F2 Snacking Studio. I denne episoden skal Dennis utfordre Aurskog-mannen Jakob Botera i ballsport. Det blir slam dunks, sålevendinger og høye kneløft i denne fartsfylte episoden. Ikke minst skal vi også gjennom snackroulette for å se kaoset de har stelt ut der. Gjør dere klare til tidenes derby. Hallo. Bra. Velkommen til Snacking Porsche Edition. Tusen takk. Du hadde vel det store gjennombruddet ditt nå i fjor sommer? Jeg kom meg til begge de store friidrettsmesterskapene. Fikk med meg gode opplevelser, så det er noe jeg håper å kunne gjøre mer av i fremtiden. Aurskog Sparebank, hvor lenge har du vært sponsoren din nå? Aurskog Sparebank er jo en lokalbank som er veldig opptatt av å bidra i lokalmiljø, både for flertallet, men også en del enkeltutøvere. Det er en bra innsalg i Aurskog her. Man må prate om det man kan. Ja. Nei, men det er fortjent. Altså, de har hjulpet både meg og Dennis fra veldig tidlig alder og lenge før vi var på en måte på det nivået vi er nå. Da. Det er bra at man kan gi litt tilbake igjen også. Har du noen minner fra når du var yngre og så Dennis kjøre karting eller Formel 2, Formel 3? Jeg husker jo veldig godt at det begynte å komme en del skriverier i lokalavisa om en ung, uredd motorsportutøver. Og så har det jo det bare skutt i været da. Så det har vært veldig gøy å følge den utviklingen helt fra starten. I år så er det team Snackroulette som skal trikse og mikse litt. Se om de klarer å spice opp snackingrettene enda mer. Så det kan vi ta en titt på. Hei og velkommen tilbake til Snackroulette. Og i dag så skal vi ha Mystery Box Challenge. Spin that wheel! Den er ferdig! Kjør på! Boogie Wonderland! Mwah! Mens gutta kokulerer videre med mysteryboksene, så tenker jeg vi ser hva Dennis og Jakob gjør, og hva utfallet blir der. Det blir spennende. I Formel 2 er det viktig med presisjon og koordinasjon. I dagens challenge skal gutta gjennom fire utfordringer. De skal først utføre et saftig langskudd, etterpå skal de løpe over et par hinder for å så gjøre en slam dunk. I den tredje oppgaven skal de se hvem som kan hoppe høyest. I den siste utfordringen skal de spille to omganger med innefotball for å se hvem som er Aurskogs GOAT. Hvem er det som kommer til å vinne etterpå? Det vil jo tiden vise. Vi sitter begge med 100% effort, tror jeg, så vi får bare se. Vi skal ikke ha noen skader her nå i dag, ok? Nei. Dere har fortsatt en sesong foran dere. Prøve å holde innenfor grensa. Ja, hvis ikke så kan jeg stå rundt med matte og passe på hvis dere får. In case, safety guard. Ja, fikser det. Lykke til! Kjør på! Klar, ferdig, gå! Ah! Ja! Ah! Begge bommer på første. Ja! Rett i mål! Nå var fem! Oi! Heia! Heia! Ball er ikke min greie, ass! Nei, det er helt håpløst. Han bommet på alt. Nå, LeBron James! Ja! Det er et... Oi! Det er bra å ikke spille fotball eller noe. Det tror jeg var ganske greit. Ja. Det er god å hoppe, da. Ja, det var i hvert fall bedre enn seier. En seier der. Ja. Du filmet det, ikke sant? Vi spiller med hockeyregler. Oi! Den burde nesten vært poeng for Luka. Nei! Synes dere er snille med hverandre? Og så i mål! Nei! Alright, mens Haaland og Ødegaard gjør seg ferdig her i ballbingen, så kan vi ta en titt på banen denne skal kjøre i.
I min første sesong som Formel 2-fører debuterte jeg på mange nye baner. Nå skal jeg ta dere gjennom årets Formel 2-kalender, så følg nøye med. 4. løp på kalenderen er i Aserbajdsjan. Nå skal jeg ta dere med gjennom banen Baku. Baku er en veldig lang gatebane. Spesielt hovedstrekken er over en kilometer lang, og det er den lengste strekken vi har på kalenderen med full gass. Som gjør at det også skaper veldig mange muligheter i løp. Ikke så lett, kanskje i midtre partiet, under slottet, og i tighte partier og kombinasjoner oppover der som folk har gjort feil. Spesielt på søndagens løp i fjor for eksempel var Juri Vips en av de som krasjet, som gjorde at jeg klarte å ta over ledelsen og vinne søndagens løp, som var ekstremt kult. Det er en bane som jeg synes er veldig kul, og selvfølgelig fikk min andre og første hovedseier i fjor. Så veldig spent på hvordan det blir i år. Stillingen er 0-0. Det er golden goal nå, altså. Fordi dere er så dårlige. Se Dennis, han på med en gang. Åh, der da! Jeg prøver å tilte Jakob her. Ja! Åh! Det var bra. Det var ikke så lett å bestemme hvem som vant. Jakob var jo soleklart mest allsidig av dere to. Og så hadde du mest flaks nå på slutten, Dennis. Så vi må gi oss på en uavgjort her. Ja, jeg tar den. Ja. Det er greit. Alle idrettsutøvere på TV synes at det er greit mye avgjort, for det er ingen som taper. Ja, det er bedre det. Det var veldig gøy å ha dere med begge to. Vi heier jo selvfølgelig på Dennis i helgen. Håper du vinner. Jeg satser på at det går bra. Satser på det. Ja. Og så hvis du lurer på hvordan de gikk med Team Snack Roulette, så kan du sjekke det under her eller over der eller? Jeg vet ikke, du får ta det nå. Under her.